Hei, jeg heter Bjørn Tore Westerdal, og jeg jobber som produksjonskoordinator her ved Yaras fabrikker på Herøy Industripark. Fullørsel 4, som vi ser bak her, er verdens største fullørselfabrikk, og bak den, som vi ikke ser, er Fullørsel 3, og det er verdens nest største fullørselfabrikk. Sammen så produserer de over 6000 tonn med fullørsel, MPK som vi kaller da, hver dag. Og jobben min er å koordinere vedlikeholdsoppgaver mot da driftsoppgaver for å få det til å fungere på en smidig, fin måte. Fabrikkene er veldig komplekse, med masse forskjellige utstyr og ting som slites i stykker. Så hverdagen kan være ganske utfordrende med masse vedlikehold og mye koordinering. Her på Herøy Industripark er vi mange flinke folk som gjør så godt de kan med hensyn til kvalitet, slik at kunden til slutt skal få et så godt produkt som mulig. Det er veldig viktig for oss her i Yara Porsgrunn.